Hvem er du? Jeg er Jonathan Duarte Brox, og jeg er skuespiller i Fossrevyen 2022. Og utenom det, er jeg også en artig kar på fritida. Fy faen. Det er vanskelig ikke å knekke noen ganger, men jeg klarer å holde meg nå akkurat da. Hva er ditt favoritt godteri? Ja, jeg liker egentlig sjokolade. Her var det egentlig bare sure føtter og drit. Så. Det var litt sjokolade i sted, men det har blitt spist opp. Oi, ja, det er flere som er enige med meg. Ja. Men ja, sjokolade. Hvorfor ville du bli skuespiller i revyen? Fordi jeg liker å drive på med tøysing og tulling. Liker å skøye litt. Og by på meg selv. Ja. Der, ja. Hvilken film griner du av? Jeg griner av alenemorskomedier. Det er egentlig en sjanger, ikke en film, men hvis du vet hva jeg snakker om, så skjønner du hvorfor jeg ligger rundt med. Altså. Mm. Hva er favorittoppfinnelsen din gjennom tidene? Beste oppfinnelsen jeg vet om, det er nail-klipperen. Fordi lange negler kan bare drite og dra. Ja, når liker du best å se på klokka? Jeg liker best å se på klokka når jeg står opp på morgenen. Sjekk at jeg ikke kommer sent til øving. Og andre viktige ting. Hvordan har opplevelsen vært nå som skuespiller? Opplevelsen har stort sett bare vært positiv. Elsker gruppa mi. Elsker dynamikken, gruppedynamikken. Liker stemninga på øving og utenom øving også. Kan du vise oss et partytriks? Ja, det kan jeg. Jeg lærte på fest at man skal være morsom, så lærte jeg hvordan man tar av tommeren på kommando. Ikke helt om jeg har det inne, men og så på igjen. Wow. Har du en sang som får deg gjennom tilværelsen? Ja. Jeg lærte en sang jeg har Elliot. Den er veldig fin. Jeg får bare andre stemmen da, men den er nesten finere enn hovedstemmen ifølge meg. Neverman. Everman, kanskje den heter det. Har du tid til å synge den? He's a real nowhere man, sitting in his nowhere land, making all his nowhere plans. For nobody. Sånn går den da. Vaffel eller media? Nå må jeg gå med vaffel. For... det er feil svar! Sorry. Takk.